Jerriba! Velkommen til Pixelmon episode 64, tror jeg. Dårlig nyhet, det leste jeg i Pixelmon. Jeg kan bare ta opp den her, ikke den der, men her står det. It's been a great ride! Bla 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 bla, de må legge ned Pixelmon. Trist musikk. Vet du hvorfor? Jeg googlet det. Det er for at Pokémon endelig har satt foten ned og sa yo! Dere har holdt på nå i 3-4 år med en ulovlig mod. Dere bruker våre Pokémon som vi har trademarket, som ikke er funnet opp av. Altså, vi ser på en lampe, og så kaller vi en Pokémon for Chandelier! Ja, det er liksom, nei da. Jeg prøver det. Hæ? Ja, jeg dømmer alltid. Faktisk, det engelske språket har trademarket. Ja, faktisk. I samarbeid med engelsk, så har Nintendo laget Pokémon. Ja, men ja, men poenget er at Pixelmon blir ikke utviklet mer, tydeligvis. Jeg vet ikke om de legger ned alt, ja, men... Det funker i hvert fall foreløpig. Ja, men vi kommer uansett til å... Vi avslutter denne serien her i episode 70, som 6 episoder vi regner med den her. Ja. Så vi tar det siste Vagerfager. Fagamager. The Battle. The Battle of the League. Ja. Det jeg føler jeg litt panikk slår inn her. Ja, det er ikke vår skyld av Pix som har blitt lagt ned! Kan være din feil, hvem vet, men... At jeg bare sendte en e-post til Pop-Pop-Pop-Pop, jeg tror de visste om det ganske lenge, de bare er dumme. Ja. Det er ikke sikkert. Dennis exposed Pixelmon mod. Jeg tror ikke de visste om det. Men ja, nå må jeg levele opp Pokémonen min til level 50, sant? Ja, det er akkurat det jeg gjør som fy nå. Det går fortere enn det man tror, så... Ja. Du må ha to sånn ligger da, en sånn level 50 og en free-for-all. En free-for-all? Nei, for dere har masse legendaries, jeg har ingen! Og så? Jeg har ingen, jeg! Du har jo legendaries butikker, det er bra! Jeg har Celebi, jeg har satt, jeg har blomst. Du har det, jeg har ingen! Det er ikke min slag at ikke du har noen på. Wow, nå skifter han, vet du. Nå skifter han med en gang. Ja. Nå er det greit, fy søren! Fy faen! Rigga opplegg. Jeg leste en sykt bra sånn her, vent da, skal bare Nido King skal tjene seg på nå. Jeg leste en sykt bra sånn tweet på Instagram, det ga ingen mening faktisk, men jeg kan lese opp for dere hvis du vil. Ja, det er Lose at Dava faktisk. Leser du et tweet? Nei, det kom på Instagramen til 7.30 faktisk. Jo, det talk of downfall. Jeg må lese den, for jeg er døde så sykt. Det er han der, hva heter han da? Han Hallgeir, som er sånn finansfyr på TV. Ja. Luksusfellen? Luksusfellen, ja. Han er faktisk, han har sykt mye memes. Han er kul, ass. Det var en annen dude som skrev... Han har heller ikke hår. Det var en annen dude som skrev på Twitter, da. Hvem som bruker Twitter i 2017? Nei, var... Men han skrev... Jeg til ungene, ikke bruk banneord. NRK radio bare, fy faen, fy faen. Og så svarer han Hallgeir. Jeg til ungene, ikke røyk hasj. NRK radio bare, bangshot, motherfucker, er det hyppig å bli skakk, eller? Are you guys with my home? Nei, det var veldig morsomt. du dør jo. Jeg døde, men jeg er tilbake, derfor jeg kaller meg for Jesus. Hei! Jesus. Hvem som kaller deg for Jesus, egentlig? Da har du 3 dager på deg til å stikke igjen. Min kjæreste, for den sto opp igjen. Fy faen, kom på min kjær. Akkurat der nå, fy faen, jeg er dårlig, ass. Jeg tror jeg burde slutte min jobb der og bli stand-up-komiker. Du kan kombinere. Kanskje bare... Dagjobb, liksom. Ja, jeg tror det. Jeg tror du har tid til å reise ned på latter i ny og ned. Jeg tror jeg hadde blitt kastet ut hadde jeg kommet opp der og latet på med jokes. De jokesene mine er så dårlige at det er... Det er agurktid også. Agurknyheter og sånn. Så kanskje de kan ha agurk-stand-up også. Sånn, ja. Wow. Er ikke det Ylvis-gutta gjorde sånn agurknytt? At de bare snakket om agurk? De snakket om agurken? Ja. Ja, Ylvis, ja. Var ikke tre dyr raske menn som hadde, og de hadde jo sånn her show på TV Norge, men det var jo sånn her, da hadde de sånn brødnytt og alt mulig annet. Brødnytt? Ja, for eksempel. Eller fuglenytt og sånne ting. Ja, ja, stemmer det. Det var, hva var det da, 2003? Ja, det var Good Times. Det var morsomt nok, det. Legendariske dager. Kanskje vi skal starte agurknytt? Lava, sorry. Sorry. Nå lager vi squashnytt. Squashnytt? Men joken med agurknytt er at det er... Agurknytt er jo bare... Når det er nyheter om... Oi, nå legger det vel her. Når det er nyheter om Prebz & Dennis, da står det alltid i kommentarfeltet agurknytt. Ja. Sånn er det noen nyheter om oss.
Vi er ikke nye. What? Wow. Gamle knerka folk, vi. Gammelt nytt. Ja, ah, vi så rynkete og... Jeg laget sånn bitmoji, så begynte jeg å lage rynkene, hva faen, også er jeg veldig gammel, så jeg måtte kjerne rynkene. Sær? Ja. Ah, han utvikler seg, woo! Ja, men altså, jeg har jo sånne her rynker her, du ser det på facecamet. Så jeg har jo sånne, men jeg vil ikke ha det på en bitmoji, fordi jeg ser jo bare gammel ut. Du vil være... Og så hadde jeg, sånn, jeg hadde litt skjegg, men ikke for mye skjegg, jeg var helt jævlig. Så bitmojien visste hvordan du så ut? Nei, jeg måtte prøve å lage meg selv, da. Oh, ja. Men jeg vet jo hvordan jeg ser ut. Men de der bitmojiene føler jeg blir ganske like, altså sånn. Ja, jeg tar din, den ligner som fy da. Ja. Og se her, da har jeg fått Aggron, my boy. Ja, og jeg har gått med Will i Nether. Ja, bra du har, jeg har bare trener Pokemon som fy, og jeg skal ha alle opp i level 50 før jeg skal gjøre noe annet. Men hvorfor er du i Nether? For jeg skulle tilbake til, til vår verden, for Dennis lagde jo sånn en sti der sånn. Dennis? Det var Sondre! Nei, Sondre lagde sti, men han... Ikke legg skylda på meg! Det er ikke noe skyld, jeg laget en sti! Du laget ikke en sti, du laget en flyvesti. Jeg laget en flyvesti. Ingen kan følge som ikke kan fly. Ja, men alle kan Hvor fly. Hvor går det der som ikke kan fly? Fordi jeg trodde, han sa jeg laget en sti du kan følge, ikke... En flyvesti, sa jeg. Han snakket flere ganger. Han måtte fly også, da. Nei. Det var skyld. Jeg tror ikke på det. Ok. Ok, du får lage en sånn der drama-video om det. Sondre exposed. Ja, og exposed. Jeg glemte selvfølgelig at jeg ikke kan teleportere i Nether. Så bare vent litt, så vil vi se hva som skjer. Nei! Å, du kunne jo prøvd å grave deg ut da! Nei. Nei. Jo, du kunne jo det! Det er jo, altså Netherrack, er det det heter? Eller sånn, ja, de steiner i hvert fall, de er jo drit lett å slå ned, så... Jo, jeg må da sitte fast i en vegg 3000 blokker inn i et eller annet greier, det er ikke vits. Men hadde du muligheten til å teleporte hele tiden, så valgte du å gå? Ja, men det er fordi jeg startet, nå kommer jeg ikke ut igjen. Nå hadde jeg ikke muligheten, nå bare ga opp og bare sa snakkes verden. Jeg har sånne liste over folk jeg tror dør først, hvis det blir en zombie-apokalypse. Og det er deg selv? Nei, jeg har jo masse erfaring med å være på gård og leve i en verden. Men du bor i Oslo, så... Ja, så hoksen er noe bedre! Det er ikke så mange folk der, dermed ikke så mange zombier, dermed jeg kommer til å overleve lenger enn deg. Ja, men du, vet du hvorfor du akkurat gikk ned på lista mi, Ruben? Hvorfor? Du gir opp faen med en gang! Og så blir du så sur, ikke sant? Åh, gud ikke mer! Sånn begynner juks her! Ja. Hvis Pernille dæver, så bare, gud, ikke mer nå! Men alle sammen, hvis det blir zombie-akkabusse, kommer alle sammen til å reise til løren, fordi det er Dennis her, og han kommer til å overleve så lenge. Og så kommer de til å dø. Jeg er underdog, sorry, ikke sant? Underdog? Ja, ingen som forventer at jeg overlever lenge, det er det jeg spiller på, ikke sant? Men derfor vil jo alle komme til deg, fordi du kan lute fra deg, ikke sant? Ja, men jeg har ikke noe spesielt lute, hva faen skal du ha? Ja, hva er det du? Jeg har jo ikke noe som er av verdi i en apokalypse, jeg. Har ikke du en grill? Nei, jeg har grill utenfor det her. Lørnegrill. Ja. Det er den eneste grillen jeg har. Felles grill for alle. Men jeg har grillet én gang i år, det var på en sånn der... Engangsgrill? Engangsgrill. På terrassen din? Ja, på terrassen. Men det gikk bra da, hørte jeg? Ja, jeg gjorde det. Det var liksom, ja. Å nei, hva gjorde jeg der? Ok. Aquatail, alright. Nice. The user attacks my swinging tail as it was a wave. Ja, ok, bra, bra. Ja, det var en move tutor. Men det jeg håper da, er at apokalypsen i hvert fall ikke skjer 11. august. Nei, ja, fordi da kommer jeg frem til neste movie ut. Ja, sant. Se den på kino over hele landet. Og hvis den kommer da, så dra på kino først. Ja, og ja. Så tar du det så det kommer. Det finnes ikke zombier på kino. Blunkefjes. Da fant jeg en... Er det legendary? Nei. Nei, da hadde du kommet i chatten vår. Det kom en legendary boss. Nei, en sånn her boss. En bars. Bars man. Bars Binding man. Binding band. Fighter of the dumb man. Hallo, hva er det du gjør det her? Prebsens movie, ja. Det blir snacks. Jeg trodde du sa det blir ryddig først. Ja, det blir ryddig også. Det er et nytt ord som er et positivt ord. Den filmen blir ryddig, ass. Ja, det kan jo være positivt da. Og hvis du tenker på rydding... Hvordan kan det ikke være positivt å rydde? Nei, herregud, du er gammel, Ruben. Du får det rent, sant? Eller ha det ryddig da, kanskje? Ja, det er chill, men det er utskillig å rydde. Ja, derfor er det ryddig som er bra. Ja, nettopp. Det er allerede gjort da, på en måte. Ja, da slipper du å gjøre det, ja. Så rydde er bra, og rydde er kjedelig. Ja. Chill. Men det jeg skulle si angående...
den ryddige filmen 5 cm. Ja. Det er veldig mange som spør om den kommer på YouTube. Jeg kan bare si med en gang at det er meget usannsynlig. Don't expect it. Fordi det er ikke vi som eier rettigheten nå. Basically. Så den kommer først og fremst på kino. 11. august. Så kommer den på kino. Ja, 11. august. Og så etter det så vet vi ikke. Og så kommer den på... Det kommer mest sannsynlig på en eller annen form for streamingtjeneste. Det gjør det jo, men det tar jo et halvår. HBO. Netflix eller HBO eller TV2. Jeg vet faen jeg. Det er ingen som vet, men for det vet vi ikke. For det har akkurat nå sagt kun fokusmending, og det er å få den på kino. Nei, altså få... Og så kommer den på 10 år etter på kino. Sånn... Nei, det er 3D remake. 3D remake, ja. Eller da er det 4D x ganger 3 da. Da er det 4D med lukt. Ja, det er det jo faktisk på 4D, sorry. Sorry, 4D har vært der 2 ganger. Men da, ja, da er Prepsens movie med lukt. Selv om det er sånn... Altså, om 10 år... Det lukter meg svette hele tiden. Ja, egentlig. Ja, det, når vi var og så på 4D, så det er min store drøm. Jeg har lyst til å lage en ny Pepsi's The Sequel, da, som er 2-eren. Som da skal være en 4DX-spesial versjon også. Men da skal vi bare spise masse dritt, og skal bare lukte dritt i salen hele tiden. Og da skal titelen hete Kan ikke bli gravid. For det er 2-eren. Åh, du gikk der, du! Ja, jeg tenkte, ok, vi holder oss for gode, men nei da. Jeg slo den ikke meg, og jeg skjønte ikke poenget ditt, jeg bare sa det, så takk for at du dro joggen. Det er idiot som meg. Bra jobba, Ruben. Det har vi den, faktisk. Nei, jeg sitter den godt. Nå, jeg må hente... Skal du ha nøkkelen? Eller har du nøkkelen? Jeg må hente nøkkelen, jeg. Nøkkelen? Hæ? Jeg tror Dennis fikk en telefon. Han fikk en telefon. Hva? LOL! Som vi sa i 2004. Det sier vi faktisk fortsatt. Gjør det? Altså, LOL. Gjør du det? Jeg gjør i hvert fall det. Jeg mener at jeg har hørt andre sider også. Jeg har hørt andre sider. Wow. Ja, men du sier aldri LOL. Jo, jeg sier det noen par ganger. LOL. Men jeg sier ikke like mye som han sa før, da. Nei, det... Jeg håper ikke jeg gjør det heller, for å si det sånn. Det... Men det er sånn her som er støkk. Nesten litt sånn som YOLO, bare det at YOLO er egentlig litt sånn ut. Men de andre forkortelsene som man sa mye før, sånn Ruffel, Ruffel Mao og sånne ting. Ja, men det hører jeg aldri lenger. Ja, men jeg føler at det var sånn skriving da. Det var skriveforkortelse? Ser det ikke lenger da? Ja, det er sant, det er sant. Jeg husker noen ganger man sa det, men det var ironisk. Ja, det var aldri sånn, hvis du syntes at noe var morsomt, så var det sånn, Ruffel! Det tar for lang tid, sant? Men det er bedre å bare le. Da sa jeg ikke Ruffel! Jeg sa Ruffel. Sa du det? Ruffel. Wow. Ja, det kan være fra sted til sted. Og så en av 100 ganger jeg sa LOL, så sa jeg Ruffel i stedet før. Ja, sånn ja. For da var det ekstra morsomt. Ja, og så samtidig så er det sånn... Lei å si LOL. Er du lei å si LOL? Du... Vi bare sa, snakket om... LOL, at det var sånn typ 2003. Eller sånn? Ja. Altså gammelt, sant? Men noen sier det enda. LOL, ass. Men så, sånn så YOLO og sånt, det er jo 2012, sant? Men det er jo, henger jo litt igjen det også. Ja, jeg må slutte å si YOLO, ass, herregud. Så det var bare, det var down memory lane, sant? Ja. Men LOL kan stå for flere ting enn bare laughing out loud, da. Kan du det? Ja, hvis du er på byen, da, ikke sant? Og det blir svett og crazy, og folk er litt beruset og har liksom... Skal kose seg sånn, ikke sant? Ok. Og så tenker du sånn, faen, LOL, folkens! Så det du sier er, la orgen ligge, ikke sant? Ok. Du må gråte alle av meg, Ruben! Jo, det kan jeg gjøre. Det er jævla dårlige jokesen din. La meg komme de dårlige jokesene, jeg også! Du ledde av forrige joker min, da? Nei. Nei, ok. Det er bare rykter. Det var bare LOL. La orgen ligge. La osten leve. Den er jeg faktisk med på. Osten, den, hvis det forsvinner, da... Ost er viktig. Vet du hvor ork det er å lage ost, eller? Ja, det er... Det suger så jævlig, det. Jeg vet bare at jeg kan kjøpe det i butikken, og det holder for min del. Ja, jeg skjønner hvorfor det er så dyrt. Ja, det er en hard prosess, regner jeg med. Ja, du må... Det er så mye dritt på om å gjøre med melka, fy faen. Jeg vil ikke høre mer, egentlig. Nei, det... Hørte nok. Kom her da, glum! Level opp, level opp, level opp! Åh, shit, jeg fikk en i level 50, jeg. Armaldo. Det høres ut som en spansk danselærer.
Arnaldo, jeg er 47, 39, 45, 43, 39. Men Wu-Tang vil ikke levele opp. Høres ut som sånn her lokkenummer. Eller sånn her telefonsalernummer. Har du fått spasmer i beinet? Ja. Trenger du tre piller? Ring 47, 43, 47, 39, 45, 43, 39. Få tre om dagen. Tre om dagen? Ja, frakten er også med. 1000 kroner. Altså det var telefonseller det der. Vi får ting gratis, og så var det, nei, du får egentlig, egentlig så er det et abonnement. Der du må betale 5000 i måneden, og du må betale frakt deg selv, og... Ja, frakten er liksom det som er... Ja, det er 79 kroner i frakt. Du får denne gratis, mot at du betaler mye mer. Ja, altså, bare det. Du får to, hvis du signerer her. Og så får man noe glass og noen greier. Ah, herregud, så fint. Ja, men det er litt dårlig samvittighet for all den dritten jeg solgte, som telefonseller. Men det skjer jo fortsatt. Gjør det, eller? Ja, altså sånn her, det, var, det er en stund tilbake nå, men det der, du vet alle de her redd barn og sånt, sant? På, ja, de folk på gata. På gaten, her. Ja. Ja. Så ja, altså det er sånn her, ok, du sign up for abonnement, sant? Du gir 200 kroner i måneden, eller et eller annet sånt. Så ok, greit, du hjelper jo en god sak og alt det der. Men egentlig så er det sånn her startup-gebyr, og det er masse tusen som du snakker om. Det er sånn her... Ja, det er det. Og husk at nå finnes de redd barna, de er sikkert veldig snille, men halvparten av pengene der går til at folk på kontor skal lønne de der provisjonsjøkene. Ja, sant. Altså at de som står på gata der. Ja. Skal vi redde barna som må gå på nettsiden i systemet for? Nettopp. Det kan være mye. Og de også har penger i et eller annet selskap som har ansatt redd barna til å selge på gata, ikke måte på. Det er bare tull. Mm. Ikke, ikke for å lashe ut, men siden vi snakket om det litt. Vet du hva også som ikke er bare, vet du hva også som er bare tull? Du? Hvem sendte mye på kino 11. august? Jeg sa hva som var bare var tull. Det er bare tull i filmen da. Ja, jeg tenkte jo litt sånn. Det er noe annet da. Det var bare tull at man ikke skulle dra på kino 11. august. Åja. Sorry, jeg ødela der, Ruben. Sorry. Ødela alt. Ja. Det går bra, for Nido King er nå level 48. Wu-Tang er level 40. Åh, jeg må gi navn til alle før jeg ligger nå. Herregud, nå blir de hard tenkinger, ass. Navn, ja. Er det, hva gjør dere, gutta? Nå flyr jeg, for det var ikke flere trainers igjen. Ah, ja, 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 samme her. Jeg leter etter trainers. Så fant jeg meg en liten trainer, og da... Ok, ok. Ja vel, ja. Nei, det er vel full trening nå, antar jeg. Ja, jeg må... Jeg har lyst til å gå og lete etter masterballtrær og sånn. Men jeg må først bare ha hele crewet level 50. Fordi da skal spesialiseres og TMs opp og... Gjøres klar. Ja, for sånn, de gutta, de skal være smul, ass! For nå handler det ikke om å få noen items lenger. Nå handler det om å være den beste treneren for alltid. Kanskje vi skal lage en diplom vi henger på veggen? Ja. Her er klasse level 75. Ja, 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 det er greit. Men at vi faktisk får noe for å vinne? Rose incense, hva er det for? Ja, for å få en Ash Ketchum caps. det hadde vært kult, selv om jeg ikke klær caps i det hele tatt. Enda bedre da, la premien vinne. Ja. Så hver gang jeg blir sånn hype, så må jeg snu capsen bakfrem. Ja. Gjør det. Bare, ja! Video! Ja, video! Da bare snu capsen liksom. For eksempel. Men finner du noen trainingsprøven? Jeg finner ingen. Jeg fant en, og så var han vekk. Jeg fant en fjæring, håper jeg, til bilen. Ok. Ganske greit. Sånn, du har backup her. Trenger du noe? Nei, det er fant en Pokémon. Spoink heter den. Ja, den har vi faktisk. Ser ut som en gris. Ja, det er fjæring. Det er fjæringen. Ja, men den fjæringen, så ses du i 11. august. Ha det bra! Ha det!